Hallo, hallo, og velkommen tilbake til et nytt Bobby Boys coverage. I dag er vi finale 9 av Nordic Female Open. Det stemmer. Det er meg, du og meg, Mats. Det er som alltid, du og meg. Sukkervann, Frisbee Golf Park, original, back 9, det er de hullene vi skal gjennom i dag. Kan jo legge merke til banedesigner, Bjørkås, Stakland og Stålsen. Etablert i 2012, så det er, synes jeg. Ja, og original er jo da den mer tekniske, korte ja. Layouten på Sukkervann da. Stemmer. Her har vi leaderboard. Det er vel bare topp 4 som spiller disse 9 hullene. Ja. Så ser vi, ja, vi kan jo ta spillerintroduksjonen, den kommer jo nå etterpå. Ja. Men vi ser de som ikke ble med av topp 6 her, er Katrine Bjerklund og Sande Alseth som akkurat havna utenfor. Ja. Yes, da har vi første spiller ut. Det er Elva Kate Preston fra Great Britain, Edor. Great Britain. Great Britain. Hvordan skal vi uttale det? Litchfield. Ja. Ligger i hvert fall pluss 6. Pluss 6. Leder med 5 kast over Marte Iversen. Fra Jørpeland. 8,49 rate. Ja. Hun er en rutinert spiller sånn sett i Norgescup sammenheng. Så har vi Eirin Brun fra Arendal. Lokal spiller. Pluss 14. 8,29 rate. Siste spiller ut er Maja Gran Erke. Fra Fornebu. Eller hun er ikke opprinnelig fra Fornebu. Eller fra Nord-Norge. Ja, 8,27 rate. Ligger pluss 17. Det stemmer. Hull 10, par 3, 59 meter, et meget tight og teknisk krevende hull. Opp mot høyre, ja, hele veien egentlig. Så dette spiller vel egentlig mest som en forehand, gjør ikke det? Jo, største utfordringen her er vel å få disken til å gå nok til høyre. Ja. I tillegg til at det er et ganske tight gap. Ja. Her har vi faktisk Erik Hammer Stålsen som announcer. Ja. Leder av dameklassen, FBO, Elva Kate Preston, og plussen. Se, Elva Kate Preston først her. Hun spilte jo en minus 3-runde på Holta, som jeg tror var en ny rekord for damene. Det stemmer. Både hører og ser at det ikke er spesielt gode forhold her. Regn i lufta og ja. Greit første kast, sånn sett. Ja, det er bare litt lavt. Ja. Marte, neste ut, kaster mye forehand. Veldig mye forehand. Hun er den, er det Treasure som hun kaster mye? Ja, det kan godt være, det husker jeg ikke helt. Men se ut til å kaste veldig bra her. Ja, en veldig fin kast. Hvis den ikke skleier ned der, så ligger det en birdie putt. Nummer 3, Eirin Brun, har pluss 14. Jeg tror faktisk at det er en del tilskuere også. Ja, det er vel mange av de som ikke spiller. Og en del tilreisende, tror jeg. Det var en del tilskuere. Ja. Drar den litt over og kikker ned. Det er jo en OB hun er på en ned mot her, som egentlig spiller inn på det andre, ja, på forrige hullet. Ja, stemmer. Her, som du kan falle ned. Jeg tror ikke Irin gikk langt ned da. Nei, det så ikke sånn ut. Det er vel en Firebird det der. En 16 Firebird. Ser sånn ut. Gir den bra med høyde. Ja. Treffer tre der, men ligger nok greit der. Ja. Eirin har jo en del høydemeter igjen her, men ser ut til å klare det ganske bra. Ja, løser det veldig fint. Innenfor sirkel. Ja. Ser vi Elva med gjennom typisk sukkervannskog. Ja. Og sukkervann fairways, eller hva, Justal? Ja. En tidlig tabbe der fra Elva, og prøver å klatre seg oppover her mot kurven, men har noen meter igjen her. Ja. Ja. Så som et lite sånn halvrun, men ja, det legger seg rett ved. Ja. Bare klarer å pitche seg opp nå. Kikke, men det er vel en putte der. Traff noe på veien, men ja, får se Martha. Dette er vel putten for 5, kan det stemme? Det
Det kan stemme. Vanskelig vær å putte i også. Lett å miste grepet ut av hånda, putteren. Ja. På grunn av regnet. Bare skli litt av på venstre siden der. Eirin blir litt grann høy. Men den legger seg greit. Jeg tar vel en... Da var det en fire da. God putt av Maja. Setter den for par. Tapper inn bogeyen. Marte tapper inn parret, og Elva starter vel faktisk med en triple bogey her. Ja, ikke en ideell start for Briten. For henne, Briten. Men spennende for kortet. Ja, det er absolutt det skaper inn mest spenning for totalskåren. Ja, og vi bøger oss inn på hull 11, par 3, 70 meter. Det er tight gap i... Ja, cirka 70 meter som dronen flyr gjennom her, før du skal brått til venstre ut på en liksom, klippe. Der går du langt, for langt til venstre her, eller bommeputten, så er det trøbbel. Ja, her er det vel kanskje mange som prøver å kaste seg rett relativt rett, og så ta en 7-8 meter putt. Ja. Men det er jo skummelt, for da har man litt skummelig greie bak, så... Ja, men det er et helt greit hul å spille for par også. Ja. Bare... I hvert fall gi seg selv en putt, og så kan du ta det da. Ja. Ser her at, ser ut som Marte prøver å kaste straight, men kicker godt ned venstre. Ja, det er det som er det man ikke vil på dette hullet her, å kikke ned venstre, for da kan man ha et veldig vanskelig innspill. Den er, der ser vi det straight-playet. Ja, veldig godt kastet av Maja der. Har vel en 8-9 meter putt, tenker jeg. Ja. Eirin går litt utrasjonell cap her, men ja, treffer et eller annet og skal ha mulighet til å spille seg inn til kur. Ja. Oi. Har nok lyst på et godt kast her nå for å komme tilbake til flyten. Og sniker seg gjennom der og lander vel godt innenfor sirkel der også. Ja. 7 meter. Ja. Må jo faktisk snakke engelsk her da. Stemmer det? Må fortere når det er en engelsk på kartet. Pleier å være lurt. Ja. Uheldig kick og rull der. Ja. Det er typ... Og det var ikke bare litt heller. Oi, den ruller langt da. Se Martha her. God approach. Ja. Veldig vanskelig approach det her, så... Er det blir så bratt resultat. Opp. Ja, veldig bratt. Sånn som Marien også traff noe og rullet såpass langt ned, så... Det legger seg, men ja, der har du litt skummel stance. Ja. Glatt fjell også kan gjøre det vanskelig. Ja, ser her at Maja bare spiller det for par. Ja, litt lenger putt enn det jeg trodde faktisk, men... God birdie. God putt fra Elva. Ja, veldig. Deilig å ta birdie rett etter en triple bogey. Ja, det er viktig. Eirin med en 6 meter putt for bogey. Veldig fin putt. Viktig det. Marte putter vel for 3, og ja, har en grei start. Ja. Ikke de letteste hullene sånn sett på denne back nine. De har spilt nå. Hull 12, par 3, 67 meter. Et hull som også er trangt, sånn som de to foregående hullene, og også en del oppover, så det spilles, ja. Spilles nok som litt lenger, type rundt nesten 80 nesten. Ja, i hvert fall det er ganske bratt opp der. Ja, så... men hovedgreia her er å treffe det første gapet da. Det var veldig fint her. Veldig fint ut da. Vi får skippe opp på, så er det en look. Ja. Det er to gaps her også. Du har det gapet ute høyre når gikk Elva rett frem, som er det vanligste. Ja. Ser du, Marte sikter seg inn på det midterste, men blir akkurat litt brei. Ja, Marte sin styrke er jo forehand, og det er ikke et hull som er spesielt godt laget for forehand, egentlig. Men se Maja her, går... Høyre gapet, tør den litt mye over, men lander ganske greit. Marien får litt mye anise på disken der. Men jeg tror hvis hun blir liggende i siden der, så skal det være greit å komme seg, eller i hvert fall ha en mulighet til kurv. Ja. Ja, så er vel innenfor sirkel den. Ja. Kanskje akkurat på sirkelen. Ja.
Det er jo en vanskelig green også, hvor det er en slags varde. Det er jo, det er jo en sløyfe på sokkeren som heter vardesløyfa. Det er vel kanskje etter det hullet her, blant annet. Ja, etter et par, par av greensa. Veldig fin approach fra Rindar, så lå i siden. Ja. Her ser vi at det var ikke helt en putt, men... Han gir det... Han gir det faktisk et veldig bra run her. Jeg vet ikke om det ble liggende, men det så kanskje sånn ut. Veldig godt forsøk i hvert fall. Maja runner her. Ja. Hun har jo litt å hente på de andre, hvis vi har mulighet for en pallplass. Ja, hun har et kast opp til Eirin på tredjeplassen, men har jo absolutt mulighet til å hente Marte også. Ja. Se om Marte kan sette paren her. Løper litt tidlig ut. Ja. Ser ut til å være ganske vanskelig forhold her nå. Kopp ut fra Eirin. Ta første par for runda. Lide driver og vinker litt i bakgrunnen der, mens Marte setter bogen. Se jo kameraene våre. Godt pakket inn i plast. Godt pakket inn i plast, det er viktig å passe på de og ta vare på utstyret. Ja. Jeg ser jo Elva landa veldig nærme. Ikke ja. Noe skip vekk. Det er lett å få en rulle der. Ja, ta en grei par der. Hull 13, par 3, 62 meter. Her er det egentlig ikke så mye trøbbel før du kommer til kurv. Den henger jo mellom to trær. Mm. I tillegg til at den på en måte ligger litt ned i en liten dal, på en måte. Ja. Så det er ganske... Du må ha ganske god distance-kontroll, altså lengdekontroll. Området rundt kurv er jo veldig ulent, og ja. Mye kan skje rundt kurv her. Og hvor du lander har mye å si for om du har en putt, da, ja. I forhold til træra. Det så ut til å gå... Det så litt hardt ut. For langt, ja. Kanskje, nesten. Men den kikker og lander før. Ja, jeg tror det er greit det. Maja. Ja, det kastet her liker jeg bedre. Den ser veldig fin ut. Den går farlig. Kanskje for langt den også. Det er lett å gå for langt på det hullet her, altså. Det kan, den kan ha rullet. Den kan ha rullet veldig langt. Ja. Jeg liker nok kanskje heller det Eirin gjør her, å gå foran, for det er litt mer sånn safe å lande ut til høyre. Ja. Føler jeg. Får se den hvor... Den blir nok litt langt opp, kanskje. Hvis ja, faktisk. Hvis ikke du får hele rullet. Ja. Stopper akkurat før den så går der. Så ut å stoppe, ja. Ser ut som en Buss SS fra Marte her. Den må treffe noe. Ja. Det er lett å bare drifte videre venstre der. Mm. Ja, så bra ut det. Åh, stopp. Du ser allerede ganske mye som har skjedd rundt kurva her. Ja. Se om Elva klarer å lande seg greit. Ja, ja. Hun kanskje litt trøbbel med tre, men fin approach. Skal nok ha en straddle ut. Smart å være inn. Takk er smart i hvert fall, og det så ut å gå greit også, men... ja, den hadde nærme den. Så litt skummel ut. Så Maja gikk i hvert fall ikke alt for langt. Oi. Det er en veldig god putt fra Maja, og får ta sin første birdie her. Jeg har en god start på... Absolutt. Den nine her. Nå tar jo Eirin par, mest sannsynlig. Får vi en DG-putt replay. For dere som ikke vet hva DG-putt er, så er det en app. Du kan føre statistikk, og det er mulighet for league, og mye gøy inn på DG-putt, så last ned, anbefales. Kan laste på App Store og Google Play. Det stemmer. Akkurat da venstre der for Marte. Ja. Elva, god putt. Måtte ut i en ganske bra straddler. Ja. Men setter den og tar par. Ligger pluss to på runda, men fortsatt seks kastledelse til Marte Jursen. Så går vi over til hull 14. Det er par 4, 165 meter. Et relativt åpent første kast, hvor du
ja, hovedmålet er å lande i området her, slik at man har kommer seg rundt Mandoen, som vi akkurat fløy forbi. Og så er det jo ja, relativt trangt og langt innover til kurva her. Ja, det er jo egentlig den første sånn store utfordringen. Ja, absolutt. Det krever to veldig god kast for birdie. Ja. Går det an å spille mer placement og gå for par. Gjelder i hvert fall å bare spille seg rett frem. Hvis den her fader ut, så blir den veldig fin. Oh, veldig fint kast, sånn sett. Men den turner litt mye. Kan jo hende hun ligger litt åpent der, men vi får se. 11. Gjør samme feilen. Turner ja. For mye her. Rett og slett. Faller rett ned der, så i hvert fall ikke for langt inn til høyre i skogen. Arin ser ut å gå for der, og fader akkurat siden opp. Ja, meget bra kast. Lander litt grann kort kanskje til å ha til å ha et komfortabelt kast inn, men har absolutt muligheter. Ja. Marte går litt høyt og utfordrer Mandoen litt. Blir nok kanskje Mandoen, eller ikke? Kanskje den ikke har passert den da? Vi fikk ikke opp noe Mando-tegn her, så det kan godt være en annen før. Og da er det et vrient kast rundt. Da er det nesten bedre å bomme Mando for å komme seg opp på toppzonen ved det hvite skiltet der. Ja, det er vanskelig å komme så mye bedre enn drop fra, ja. Fra der. Veldig bra kast av Elba. Legger seg opp på midt i egentlig der. Ja. Se, Marte har bare ser vi Mando-pinne faktisk der. Så det blir en pitch ut. Ja. Og gjør jo det ganske bra, men faller litt av på slutten der og lander jo litt bak det opp sånn. Ja, som vi ser den rett til venstre der. Ja. Der har du et run-up på, så det er fort vekk bedre å bomme Mandoen. Faktisk. Når man først skal ut venstre. Egentlig et veldig godt kast fra Marte der, men hun treffer et av de første trær der og lander litt kort. Ja. Maja her kommer faktisk ganske langt fram. Ja, den litt, hadde veldig fint høyre. Turn. En liten fade ut her, så hadde det blitt veldig bra. Ja. Arin skal bare spille seg videre innover i fairway, gjør det veldig bra. Ja, har jo faktisk en lang putt, hvis vi går for den. For birdie. Typer Maja og bare skal prøve å komme seg videre rundt her. Vanskelig å komme helt bort med en forehand fra der. Så ut det kanskje være litt lang og litt sånn på venstre siden av fairwayen. Ja. Oh. Jeg fikk en heldig kick. Au. Kicka ganske langt ned, ser ut som. Men gjør det meget bra det der da. Veldig pent. Se om Maja har en putt. Ja. Tar vel kanskje. Er det par? Det blir vel en bogey, tror jeg. Det blir kanskje bogey, ja. Ja. Se, 11. Pitcher seg og bare bort. Ja. For det som også blir en bogey. Arina her har vel en lang parputt. Ja, er det ikke birdie, ja? Eller har jeg telt helt feil? Det var kanskje birdie, det tenkte man. Ja, det var birdie-putten. Men treffer vel et tre på høyre side der. Marte tar en dobbelt bogey. Åpner jo døra opp for de to bak nå. Absolutt. Ja, det var, beklager deg inn, det var feil av meg. Ta par, men henter to kast, som du sier, på Marte Jursen. Ja. Elva tar en bogey, som nok går ganske greit. Det er fire hull igjen. Og Maja tar også en bogey. Vi beveger oss inn på hull 15, par 3. Bare 48 meter, men nok av utfordring her. Tight gap med en OB-øy midt i her, OB-vann. Ja. Før du skal til en virkelig tøff kurplassering med trøbbel rundt hele greia. Altså. Ja, det her er vel en av de verste greenene, sånn sett. Ja, den er tung. På banen. Her er det viktig å lande
soft på greenen. Mye som kan skje når du lander over. Veldig mye. Du har lyst til å komme deg opp til kurvet der og gjerne bli stoppet av de gjerdene, men ja. Disken kan fort vekk rulle over de også. Så foran er vanlig player for å holde seg unna den bratte venstre siden. Ja. Ser ut som at Maya går, var det Toro eller noe sånt? Så ut som en Toro, så veldig fint ut. Ja. En traffe tre. Det er vanlig å gå en sånn tregg, årstabil innspillsdisk. Ja. Ser faktisk Elva gå backen her. Oh, hvis den får litt høyde. Se der. Veldig pent. Hun har jo ikke kastet forehand nå. Nei, var kanskje ikke det. Jo, et par sånne pitch ja. Forehands. Har en solid backhand, har vi sett. Martha går forehand. Fader litt tidlig ut, og kan ikke helt se hvor den lander, men har kanskje en lang putt. Veldig, veldig skummel putt. Absolutt. Hadde en lang look. Klarer å legge seg inn til kurvet der. Se Maja, se om hun går for den. Ja, legger seg bare opp og tar nok en grei par. Ja, og det var den. Ja, for det var jo den jeg diskuterte. Du ser faktisk at du får lion oppå der, ja. Ja. Hvis du kunne legge min i forkant av disken, så gir det mening det. Ja. Ta en deilig birdie. Det er faktisk ikke så lett birdien på det hullet her. Nei, det hullet her er... Selv om det er 48 meter, så er det såpass mye som kan skje rundt kurva, så ja. Solid birdie fra Eirin, som nå faktisk ligger likt med Marte. Ja. Maja også, bare to kast bak. Og Elva tar vel enda et kast på hvert fall Marte, og... Det stemmer. Stikker mer ifra. Ja. Syv kast på tre hull skal være vanskelig å ta, men solid birdie. Hull 16, par 3, 69 meter. Et trangt første gap som det er viktig å treffe. Hvis ikke så har man en trøbbel, og så har du disse steinsvære... Ja, ikke, steinrøysa. Steinrøysa som fanger disker... fortere enn du aner, men det er jo egentlig en ganske standard høyser. Ja. Stort sett. Men det er viktig å treffe første gap her. Så litt hard og lav ut, uansett utgangspunkt der. Ja. Men gå litt høyere. Vet ikke helt hvor den havner. Den ser bedre ut. Hvis ikke den ruller kjempelangt, så lander jo den nesten veldig i bullseye. Så du må, ja, gå litt lavt, og den blir nok fanget i de steinene der. Ja. Marte går... Det er kanskje en... Er det den beste SS'en, eller er det en sånn, eller... Pusher i hvert fall litt langt. Ja. Bare faller rett ned, så jeg tror det skal være et greit innspill. CVR-in har ganske trøbbel, faktisk. Ja, hun har litt... trøbbel med å klare å komme seg til kur, men... Oi! Meget godt løst. Det var en... Går faktisk for langt her. Ja, jeg tror det var en... Imponerende, det var veldig bra innspill. Maja kaster litt langt høyre. Ser det som steinet var ganske i veien. Ja, han måtte liksom over med armen der for å prøve å komme seg til kurv. Ja. Så Marte prøver å putte seg så nærmest som mulig. Maja må jo ned i en skott her nesten for å putte. Ja. Bli litt kort. Arin for å redde par. Ja, det hadde vært meget solid i så fall. Oh. Nærme. Ja. Bra putt av Marte der. Veldig solid. Ja. Elva får
for Burley. Enda et kast tas på resten av kortet. Ja, hentet seg godt inn etter den triple. Absolutt. Uten den hadde hun vært minus 1 nå. Og Maja tapper bare inn en bogey der. Før vi beveger oss inn mot hull 17, par 3, 80 meter. Enda et hull som har trøbbel overalt, egentlig. To fairway du kan velge, det er den høyre her som dronet for gjennom oss, som er vanligst. Eller så kan du gå på venstre siden av de trærne i midten. Ja. Den krever et teknisk godt kast, enten en flex forehand opp til høyre der, eller en heise flip-up. Det er vanskelig, altså. Ja, jeg tipper, altså vi får nok se backhand fra elva her, men jeg tipper kanskje vi får se flex forehand i hvert fall. Marte. Det er mye safer med en forehand her, da du føder opp til høyre. Ja. Da det ikke er så mye fare. Ned til venstre her er jo helt krise. Ja, faktisk. Det er helt grusomt. Det tror jeg Elva er heldig som blir liggende oppå. Ja, du ser nok det er det hun er redd for, så hun tørner litt for mye over, og tør ikke å gi den nok heiser. Se Marte her med den flex forehand vi snakket om. Må bare komme ut av den. Ja, traff vel faktisk nesten venstre gapet der, men... Så ikke helt hvor langt den gikk. Nei, hva skal vi si hvor den endte? Ser en forehand her også fra Eirin, og den har en fin høyde og godt manager, så lander til en lang putt der. Så er det Maja. Går backhand her. Ser han sikter seg inn mot det høyre gapet ser ut som. Ja, ser jeg at hun skal prøve å spille seg opp på den kammen, skal vi kalle det. Ja, gjør litt samme feil som Elva. Gi den litt for lite heiser. Hvis man ser ned til venstre, da ser man at det er helt krise. Ja, det er rett og slett helt, det er litt sånn Amazonas... Amazonas vibes? Ja, det er jo full regnskog. Ja, kan backe den. Pluss fjell og stein og alt som er. Ja. Det er vel her, Marte... Ser at hun ligger litt ned i det. Ja. Hvis den landa, så det var det vel ganske der, greit. Lilla? Ja. Da skal du i hvert fall ha en look into kurv. Litt heldig tre der, men det tror jeg hadde blitt fin uansett. Ja. Ser at Marte ble liggende oppå der, og da er det en putt bort til kurv. Ja. Eirin også. Kan, altså, ta vel kast på Marte uansett der, men ja, men kan ta to. Ja, gir den et godt run, men hvis ikke den ruller kjempelangt, så skal hun klare å ta et kast. Par fra Elva, hun gjør ingen store feil da. Nei, nå gjelder det bare ro i land. Ja. Marte får en bogey, og vi ser Eirin skal ikke ha noen problemer med å tappe ut parren der. Litt vanskelig stance der bare, men ligger såpass nærme at det går fint. Og vi går inn med likt før siste hull, faktisk. Det gjør vi, og siste hullet er ganske spektakulært. Det er legendarisk hull. Hæ? Legendarisk. Legendarisk, ja. Sukkervanns signatur, eller? Kanskje utenom fem? Ja. Du skal i hvert fall... Ja, putter eller midrange innspill-ish ned til mandoen her. Prøver å lande såpass langt til venstre at man har en god vinkel inn til kurv. Og så, ja, kurva er opphøyd. Mye kan skje litt nede bak her og der. Så et godt avslutningshull for den battlen vi har mellom Marte og Eirin. Ja, og den kurva er slem. Det har man sett før på avslutninger på Sukkvann. Absolutt. Veldig bra kast fra Elva der. Jeg tror hun skal ha et greit innspill i kurv. Ser Eirin går foran her, som er litt mer aggressivt play. Det er aggressivt play. Kan være litt skummelt, det med tanke på mandoen. Og, ja, og den mandolinja da, som går hele høyre siden. Ja. Ligger kanskje nok på den, eller? Går faktisk gjennom mandoen her. Det er meget godt kast av Eirin. Den mandoen er mindre enn det ser ut som her. Ja, den er ikke stor. Den er typ 5 meter bredden, kanskje, eller noe sånt. Det er imponerende. Ser om Eirin kan... Maja. Maja, sorry. Går litt lavt. Ja. Og har nok ikke noe annet valg enn å bare pitche seg bort til mandoen.
etterpå. Får faktisk tre forehands her. Ja. De er veldig fine. Ser Marte lander litt kort der, som gjør at hun egentlig ikke har noe mer enn en putt rundt. Nei, etterpå. Nei, hun er ikke helt fornøyd der, selv med applausen hun fikk. Nei, det er litt sånn, det var et par meter til der, så blir det veldig bra. Ja, for det er ikke sikkert hun har noe annet enn å gjøre enn å faktisk bare putte seg gjennom. Nei. Se Maja her. Oi. Treffer faktisk kamera, tror jeg. Og ruller OB. Ei, ei, ei. Nå var jo allerede Maja på vei mot litt høyere siffre, så jeg tror ja, ikke det spiller noe inn. Nei, og det så kanskje ut som at den hadde vært litt lang uansett, men det... Ja, det er jo kjedelig når sånt skjer. Absolutt. Oi, oi, oi. Roller her fra Marte, den må bare stoppe. Ja, men det er et godt kast av Marte der. Hun kan gi seg selv en putte. Ja, får ikke veldig mye mer ut fra den. Nei, det er veldig, veldig godt gjort. Åh, dette kan jo Eirin ro litt i land nå, men blir litt grann venstre og litt lang på innspill der. Ja, Marte, det ser vi. Prøver bare å legge seg opp for par i stedet. Oi, oi, meg. Det er et fint innspill det der. Da tvinger hun her inn til å gå for putten. For å ta det. Solo andre plass. Elva bare legger seg opp. Ja. Så har vi Maja. Dette blir vel for trippel, tror jeg. Jeg har gått litt ut av tellingen nå. Du får jo ikke en veldig fin rulle her, eller? Nei. Eirin får solo andre plass. Kan få det nå, hvis hun setter den. Gir et run. Ja, absolutt. Så ut at den landet nærme kurva også. Akkurat off for Maja der. Ja. Gikk litt lang her, faktisk. Men, setter den. Viktig. God comeback er det. Elva for seieren. For seieren i Nordic Female Open. Setter den. Solid putt. Får gratulasjoner her. Tapper Maja inn for det som ble en nier til slutt. Ja. Synd at kamera skulle spille inn der. Men jeg tror ikke det hadde hatt noe å si på plassering uansett. Nei. Marte tar paren, som gjør at hun og Eirin kom likt på andre plass. Ja, Elva vant på pluss 6. Solid faktisk med 10 kast på andre plassen til slutt. Ja. Så har vi, ja, Marte og Eirin kom jo likt etter hull 18. Maja Erke fikk fjerdeplassen, som også ble totallista. Ja, og med det så er det egentlig bare å si takk for oss. Det var gøy å få lov til å filme et damekort, for en gang skyld. Det er første gang vi har gjort det. Første gang, faktisk, ja. Og så er det bare å like, abonner, kommentere, dele. All that good stuff. You know. You know. Takk for oss. Takk for oss. Ha det bra. Hello.